Hei! I denne videoen skal du lære hvordan du kan bruke kilder i oppgaveskrivingen din. Når du skriver akademiske oppgaver, skal du basere deg på kilder, dvs. faglitteratur, vitenskapelige artikler, pensum og lignende. Når du vil bruke noe fra kildene dine for å definere, forklare, begrunne eller argumentere, må du sitere disse. Det er 2 måter å sitere på, og de skal vi se nærmere på. For det første har vi det direkte sitatet. Det er en nøyaktig avskrivning fra kilden, ord for ord lik gjengivelse av det kilden din sier. Litt avhengig av om du har et langt eller kort sitat, altså mer eller mindre enn 40 ord eller 3 linjer, så er det ulike måter å henvise til dette på. Et kort sitat på 40 ord eller mindre skal stå inne i teksten din og markeres med anførselstegn rundt sitatet. Et lengre direkte sitat derimot, dvs. et tekstutdrag på mer enn 40 ord, skal markeres med et eget avsnitt med linjeskift før og etter, innrykk, og dette sitatet skal ikke ha anførselstegn. Den andre måten å sitere på er ved å bruke et indirekte sitat. Dette kalles også en parafrasering og er en omformulering av kilden din. Du bevarer meningsinnholdet, men du bruker dine egne ord. Å parafrasere eller indirekte sitere kilder er noe som krever øvelse for at det skal flyte godt i teksten din, bevare meningen og samtidig ikke ligge for tett opp til originalen. Fordelen med å arbeide godt med et indirekte sitat er at du viser selvstendighet i oppgaven din ved at du tilegner deg fagstoffet og fletter det inn i resten av teksten. Direkte og indirekte sitater kan med fordel brukes om hverandre, for de har litt ulike funksjoner. Definisjoner, ligninger, lover og metodeforklaringer er eksempler på når du kan eller bør bruke direktsitat, da disse vanskelig lar seg omformulere uten at innholdet endres. Presentasjon av teorier, argumenter og underbygginger av påstander er derimot eksempler der indirekte sitat egner seg bedre fordi det skaper bedre leseflyt i teksten din. Uavhengig av om du bruker direkte eller indirekte sitat, skal du ha med en henvisning i teksten din til hvor du har hentet sitatet fra. Henvisninger til direkte sitat skal inkludere forfatternavn, årstall og sidetall. I henvisninger for indirekte sitat er det ikke obligatorisk med sidetall, men det er anbefalt. Samtidig avhenger dette litt av hvilke fagområder du tilhører, og hva emneansvarlig eller veileder sier. Spør gjerne om du er usikker. Et tips til hvordan du kan lære å parafrasere og sitere, er å være oppmerksom når du leser artikler og kapitler, både fra pensum og ellers fra fagområdet ditt. Se da på hvordan forfatterne bruker kildene. Legg merke til hvordan henvisninger og sitater flettes inn i teksten, og hvordan forfatterne bruker kilder til å underbygge påstander, sammenligne ideer, forklare årsaker og mye mer. Dette var kort og godt om hvordan bruke sitater i oppgaven din. Se kildekompasset.no og bibliotekets nettside for oppgaveskriving for mer informasjon om hvordan sitere direkte og indirekte.